Yes. Great. This is, you can say yourself, okay? In English, is that okay? Just your name? My name is Stine. Nice to Yeah. meet you. Okay. Nice to meet you too. My name is Rune. Nice to So, meet you. and And Rune, my name is Rune. Rune, I know. and I'm Morten. You're So you Morten. know, Yeah. There's another one, Rune and Stine and Henning on the side. Ja, da opptaket startet. Og da skal vi bare drikke kaffe og kose oss, og det går fint. Så, men vi tar det på norsk også. Kan ikke du bare kort introdusere dere, og så si hvem dere og ja, det som kaller dere egentlig, som har med erfaringskompetanse å gjøre. Så jeg starter med Stine. Ja, jeg heter Stine Bekkemellom. Jeg jobber som erfaringskonsulent og kursleder på Sagatun Recovery. Jeg bruker mest min erfaringskompetanse nå inn i kursrelaterte ting, blant annet selvstyrkingskurs. Det å starte for oss brukermedvirkning, kommunikasjon, empowerment og recovery. Ja. Ja. Rune? Jeg heter Rune Gulbrandsen. Har fortid som rusmisbruker og ja, inn og ut av fengsel og institusjoner. Og nå jobber jeg som erfaringskonsulent på Sagatun Brukerstuesenter. Og går på KBT fagskole for å bli utdannet erfaringskonsulent. Ja. Så bra. Rune? Jeg heter Rune Lundqvist. Jeg jobber som erfaringskonsulent på Sagatun Recovery og med avdeling regional ressurssenter, og jobber mye med medforskning og også kontakten med brukerorganisasjoner i forhold til brukermedvirkning inn i tjenestene. Ja. Ja, da kan du kanskje starte med å si noe om hva som gjorde at du begynte å jobbe som erfaringskonsulent? Jeg startet jo på Sagatun som en bruker fordi at jeg hadde utfordringer med egen psykisk helse. At jeg hadde møtt den berømmelige veggen og hadde store utfordringer med det å kjenne på manglet selvtillit blant annet og andre ting. Så da brukte jeg Sagatun og etter hvert da fikk jeg erfaring med å være med og engasjere meg, og hadde vel egentlig ikke trodd på at jeg skulle tilbake i arbeidslivet, men det at jeg fikk muligheten til å jobbe som erfaringskonsulent på Sagatun etter hvert, det gjorde at jeg kom meg tilbake i arbeidslivet. Veldig bra. Og så det jo forskjellige, dere jobber jo på forskjellige steder og forskjellige erfaringer og forskjellige alder, og det varianter. Her, du har Rune 2. Du har jo litt andre erfaringer, litt ferskere i gamet. Ja, hva som gjorde at jeg... Ja. Nei, jeg også har jo vært bruker av Sagatun i mange år, og har jo hatt, som sagt, slitt med rus og diverse utfordringer der sånn, og det har aldri liksom vært noe, det har aldri vært noe tilbud på en måte, aldri vært noe ettervern eller noe sted å gå til når jeg har vært ferdig i behandling eller slipper ut av fengsel og sånt. Og så ble jeg kjent med Sagatun i 2019 og var med på en del friluftsgrupper og friluftsturer gjennom friluftsgruppa, og følte veldig at dette var en gjeng på en måte som jeg hadde lyst til å bli en del av. Så det var liksom inngangsporten min til Sagatun. Og så har jeg prøvd masse forskjellige jobber, men jeg har aldri klart å levere 100% på en måte. Men Sagatun har liksom klart å tilpasse seg meg litt, og Begge veier? Ja. Men da har jo dere blitt introdusert til erfaringskonsulentjobben da via et sted dere var brukere på først. Ja.
Gjelder det deg også, Stine? Ja, det stemmer. Jeg flyttet til Hamar i 2017. Jeg hadde hørt om Sagatun der jeg bodde før, og startet ikke før i 2018. Og var veldig engasjert i alle aktivitetene. Og fikk tilbud om et engasjement i et fadderprosjekt i 2019. Det var 40%, og så like før vi gikk ut i ferie det året, så fikk jeg tilbud om en 100% stilling. Og ble fastansatt i 2022. Da fikk jeg 100% fast. Etter å ha vært ufør i 8 år. Ja. Stopp der. Okay. Then we have a short break, and I can just sum up what you just said. All 3 participants here are working in a user-led center called Sagatun Recovery. Excuse me, Nick. Yeah. Could we see you on the camera? We would only see your hands. Yes. Yeah, Can you okay. talk to me? Yes. Yeah. Yeah. Yeah, all 3 of them are sort of affiliated with Sagatun Recovery, user-led center in Hamar. And common, also they have different, of course, different backgrounds, which they talk about, but they also have different roles in this Sagatun Recovery user-led center. They do different things. There are different departments in that center, so they have different responsibilities. But also, one of the participants here are in doing education in peer support work. One of the 3 training centers in Norway for peer support workers. And all of them have also a background with in mental health and or substance use problems. Like myself. Like you. Yeah. Okay. Thank you. Skal vi se, sånn som jeg forstår da, så utgangspunktet deres var jo da, som brukere, det sa du kanskje ikke i stad, men du kan jo si det etterpå kanskje. Utgangspunktet var jo som bruker, ikke sant? Det er det jo som regel. Når man jobber som erfaringskonsulent, så er det på en måte litt sånn krav da, for å si det sånn, og det er jo på godt og vondt, selvsagt, men her skal vi prøve å bruke det til noe positivt. Og det er kanskje noe av grunnen til at dere begynte å jobbe som erfaringskonsulenter også, eller å prøve å bruke det til noe konstruktivt. Hva tenker du om det, Stine? Jo, jeg har en sånn her, jeg pleier å si at det jeg opplevde en sånn dårlig amerikansk film. Og det ble veldig viktig for meg når jeg begynte å jobbe på Sagatun, at jeg fikk lov til å bruke en helt forferdelig historie til noe bra. Kanskje være en håpbærer, rett og slett bære håpet for andre og vise at uansett hvor mørkt ting er, så går det faktisk an å finne det lille frøet og vanne det. Så det har vært veldig viktig for meg. Og det har også vært med på å gjøre min recovery-prosess mye bedre, fordi at jeg har på en måte klart å snu det til noe positivt og ser at det gjør at jeg også blir bedre. Det er noe mening i det. Absolutt, Ja. og det hadde jeg aldri trodd. Det er litt sånn tabloidisert historie egentlig da, på en måte. Veldig. Jeg kjenner meg igjen i det. Mm. Ja. Rune? Jo, det samme er jo med meg på en måte, at det er, jeg ble ansatt i fjor sommer, og jeg ble ansatt som erfaringskonsulent / miljøarbeider da, og trodde at jeg skulle gjøre en god jobb bare med den erfaringen jeg har, men nå har jeg nå er jeg snart ferdig med fagskolen, og jeg ser liksom hvor ufaglært jeg var, selv om jeg hadde erfaringskompetansen min, så ser jeg hvor nyttig i dag da det er med å ha med seg noe faglig bakhold i baklomma på en måte. Og nå, jeg jobber jo med å ta imot nye brukere på senteret gjennom fadderprosjektet blant annet. Så det er jo, jeg føler at jeg får jo brukt veldig mye av den erfaringen min på en måte som jeg har fra før, for den er jo veldig lett gjenkjennelig i de nye brukere som kommer på Sagatun. Så jeg synes det er veldig ærlig.
Bare nysgjerrig. Det noen som har sagt det opp igjennom, og jeg har kranglet med noen om det. For det noen som sier nei, når du får deg utdanning, så blir det på en måte, da på en måte korrumperer det, eller ødelegger den erfaringen man har og sånn fra før, da. Hva mener du om det? Nei, jeg er helt imot. Ja. Han lærer om relasjonsbygging, han lærer om aktiv lytting, han lærer om etiske retningslinjer, litt om juridisk rammeverk. Det som jeg sa, jeg trodde jeg kom på Sagatun og kunne gjøre en god jobb, men etter nå er jeg snart ferdig med skolen, så jeg tror ikke jeg ville ansatt meg selv uten å ha hatt den skolen i baklomma. Nei, men samtidig så er jeg glad de ga deg en sjanse, da, sikkert. Selvfølgelig. Ja, så det liksom, Ja. Nei, det jo det prosjektet her og han handler om, på en måte det om opplæring og utdanning, da, ikke sant? Så det handler om, så det veldig viktig det. Du da? Nei, da jeg startet på Sagatun, så kjente jeg jo på det her at der var det noen som pratet om at de hadde hatt store utfordringer og hadde kommet seg videre og fått funnet bedring i aktivitet og mestring. Og kjente jo etter hvert at jeg synes det hørtes veldig ordentlig ut, og brukte mer og mer tid på Sagatun. Og det var også med på at jeg engasjerte meg og begynte å skape litt engasjement for andre brukere på huset, og at jeg prøvde å få bistå til at andre skulle få en bedre hverdag, og kjente at det var ikke bare det at andre fikk en bedre hverdag, men at jeg gjorde også at jeg fikk en mye bedre hverdag. Det var en bedring for meg, det å få lov å bidra til at andre fikk det mer ordentlig. Og det var liksom i en sånn frivillig arbeid på Sagatun, og etter hvert så fikk jeg jo da engasjementet som erfaringskonsulent, og jobbet da litt aktivt for å være en håpsbærer, prøve å få andre til å kjenne på at det finnes muligheter til å komme seg videre, selv med en trøblete fortid. Ja, så det litt sånn, vi har snakket om det så vidt før, men du skal liksom selge den der muligheten om at det noe håp, da. Du jo en selger fortsatt, da, som du har vært før i livet. Så du skal liksom prøve å liksom vise folk at ja, det faktisk muligheter her. Og så vet du at det ikke alltid det går bra, det ups and downs, og det går frem og tilbake og sånne ting, men sånn det. Det det som så moro da, når den sitter og tar imot nye brukere, da, sant? De får klart å så det lille frøet, sant? Og de kommer tilbake, og du ser det vokser, og du ser folk vokser i sin egen recovery-prosess, da får lov til å være med den videre. Det gir jo vanvittig mye tilbake igjen til en selv. Ja. Så nei, jeg synes det kjempeherlig. Og så det jo litt viktig det her at oss like personer, ikke sant? Å vise at fordi om oss har gått den stien, at det ups and downs, og at det bestandig vil være dager også har tøffe dager. Og vise det for dem som bruker huset jo kjempeviktig. For det gir oss det et ansikt, men det ikke farlig. Det liksom greit på en måte å ha dårlige dager også. Det jo en del av livet. Ja, det jo husvinger. Men deres, Så tror jeg det å jobbe som erfaringskonsulent, så selv om jeg har funnet min vei og min bedring, så ikke det dermed sagt at det noe som passer alle andre. Men at de forsøker seg på får noen tips og ideer om hva de kan prøve, tror jeg veldig viktig. At den ikke sier at den veien jeg gikk, det det du må velge. Du må være åpen for ulike metoder for å finne en god bedring. Jeg vil spørre deg, da, Rune, spesielt på rusfeltet, eller andre steder også, så kan det bli en sånn moralistisk holdning knyttet til, det kan det på psykisk helsefeltet, knyttet til medisiner og diagnoser og det, altså, men rusmidler og for eksempel å være LAR eller altså andre ting, så kan det, hvor viktig det å på en måte klare å være lite forutinntatt, da, tenker du i det feltet? Altså, du kan jo ha private meninger, man må jo være åpen for andres, hva tenker du? Jeg veldig åpen om, jeg går i LAR og har vært i LAR i 30 år. Men fra å stå på en høydose med metadon, da, så står jeg nå på en laveste dose som jeg får lov å gå på. Så men fortsatt så det en livreddende medisin for meg. Men det ikke noe, jeg føler ikke at det noe hinder eller noe
fartsdump I forhold til den jobben jeg skal gjøre. Du må ta en liten break igjen. Ja. Okay, Jean-François, do you follow us? Ja, det sånn. I need assistance. Yeah, I'll try to help you. What they're talking about is actually also before the break, there's something about being users at they all have been users at this recovery, Sagatun recovery, before they were started working there. That's common for all three of them. And they're also talking about using a terrible life history background to make something good for others. And also they talk about the importance of using their own experience in meeting other people, meeting users. And also about education, doing training as a peer support worker, going to school, learn something new about building relations, ethical questions, and so on. And one Rune here tells us that he wouldn't have employed himself if he was an employer before he finished his training. So he stresses the importance of training and have some education in peer support work. And also to contribute something to others was the key to improving their own recovery process, as the other Rune tells us about. And also the conveying of hope, instilling hope to other people. And also one says here that my way of doing it does not imply that it has to be the right solution for other people. Kjempefint. Men sånn, bare la ordet være fritt, men så opplever dere at det på en måte fordommer på feltet innad I brukergruppene knyttet til medisiner eller diagnoser, eller hva som lønner seg å gjøre, hva som ikke lønner seg å gjøre, så at det på en måte utvikles og sånne miljøer, for dere må jo jobbe kanskje med eller imot det også, for det jo liksom, man må liksom, ok, hva innenfor, hva utenfor, hva bra og sånne ting, for det kan jo, altså folk folk, så det kommer jo noen varianter sikkert innom Sagatun nå, som ikke kanskje like konstruktive for miljøet. Man har vel liksom, man har vel liksom tre liksom sånne hovedregler da, som på en måte som gjelder I fellesskapet. Det at vi ikke prater rus, vi prater ikke diagnoser og medisiner, og vi prater ikke politikk og den typen sånn, så det ikke det som det ikke hva slags type medisiner folk går på en måte. Det ikke fokus på det. Nei, tenker heller på hva folk klarer på tross av, liksom. Så kan en jo møte utfordringer, spesielt når en har kurs, fordi at det temaet kommer veldig ofte opp. Og så merker vi veldig fort når det kulturforskjeller. Da kan det bli store opphedet diskusjoner rundt akkurat det med medisiner. Og da må man være kursleder, og så må man gå inn og si at beklager, men det ikke det vi skal ha fokus på her. Her skal vi ha fokus på å styrke oss selv fra inn og ut, og ta tak I livet vårt, og så må det på en måte bli en annen skål, rett og slett, fordi at det hører ikke hjemme der. Da. Men det vanskelig, fordi det klart at mange av dem som på kurs, det liksom ikke enten eller, det både og innimellom. Ja, for det noe skam knyttet til det, for det liksom, du skal liksom ikke ta en Paracet hvis det vondt I huet, eller, altså det ligger jo, jeg tror det ligger der da, på et sånn grunnleggende nivå at du skal klare deg selv, og du skal ikke ha hjelp og sånne ting, men det vet jo vi at vi har vært helt avhengig av hjelp på forskjellige måter. Jeg synes det mye tøffere på en måte hvis du klarer å stå frem og si at jeg klarer meg med hjelp, sant? Med en type støttehjul da. Ja, absolutt. Så det mye bedre å heller sykle med støttehjul enn å tryne andre meter på en måte. Ja, det sant. Men samtidig så det litt sånn som blir sagt at vi prater ikke så mye om medisiner, diagnoser og annet, men samtidig så driver vi heller og fremmer recovery-tankegangen, vi fremmer
metoder som du kan bruke, og som gir deg mestring, som gir deg en god følelse på andre måter. Både fysisk aktivitet og friluftsliv, det kan være i kreative varianter, og det er også innenfor kunstnerisk og musikk, som gjør at det får fremme følelser på andre områder enn i form av at du må ha medikamenter. Veldig bra. Hvordan en typisk arbeidsdag for deg, Rune? En typisk arbeidsdag for meg, det stort sett å jobbe på gulvet, da, som jeg kaller det, på Sagatun Brukerstuesenter. Så jeg jobber sammen med Anders i fadderprosjektet, og jeg må ta imot nye brukere. Og det jeg synes det veldig, veldig spennende, veldig overleit, for da får den liksom lov til å være med og følge personen gjennom dems recovery på en måte, da. Og det skal jo gå i dems sitt tempo på en måte. Så det veldig viktig med første møte og den relasjonsbyggingen vi gjør liksom med brukere på første møte, da. Men det må jo være vanskelig, og det jo et stort ansvar, da, å liksom bare å ta imot folk og være verdt på en måte, da. Ja, men det så, jeg skal si for noe, jeg føler at vi så, det ganske trygt arbeidsmiljø der på en måte, så han står aldri alene. Så det står jeg fast, eller hvis det skulle bli trigget på noe på en måte, av noen slags vis eller noe sånt, så det alltid rom for å hente igjen en kollega, da. Så bra. Stine? Nei, nå driver jeg veldig mye med kursing eller undervisning. Så enten så jeg ute og har selvstyringskurs, som utrolig givende. Vi får så gode tilbakemeldinger, men det som jeg pleier å si at jeg får like mye ut av det kurset som de som sitter. Og så blir du så ydmyk og takknemlig fordi at folk viser en tillit ved å tørre å åpne seg og ta imot det oss gir av verktøy. Og da har du en jobb som virkelig gir det mye. Og så kan jeg være så heldig at jeg ute og underviser. Jeg får lov til å undervise på andre års vernepleie. Og kunne komme inn der og prate om brukermedvirkning og empowerment til ferske studenter. Og gi dem et litt sånn her brukeransikt også, ikke bare at jeg har vernepleiere med meg, for det som jeg sa en gang at beklageligvis ble jeg syk etter at jeg tok vernepleierutdanningen. Men nå ser du at det faktisk en fordel, for jeg sitter på en dobbeltkompetanse. Så det går veldig mye kursing og undervisning, og det synes jeg veldig spennende. Du møter brukerne på en annen måte. Og du, Rune? Jeg kan ha litt andre typer kurs. Jeg med og holde kurs nå for samarbeidsbasert forskning. At få mer medforskere inn i forskninga og få flere å spille på rundt det. Og skolere dem litt i forhold til det å jobbe som medforsker, men også være med å skolere akademiske forskere, sånn at de også klarer å bruke medforskerne på en god måte. Og så kan det være også med på mestringskurs i regi av kommunen, hvor det å fortelle litt om egne erfaringer utifra hva han har brukt av egne verktøy for å bli bedre. Og direkte overfor det. Og også sitter det flere FoU-grupper, forsknings- og utviklingsarbeidsgrupper på Høgskolen Innlandet, som med i ulike prosjekter rundt forskning, for å få brukerstemmen mer inn i forskningen. Og så vi jo så heldige at vi har studenter på Sagatun. Altså, vi har jo Rune, og så har ergoterapistudenter, vernepleierstudenter, og jeg så heldig at jeg får lov til å være veileder. Det veldig hårdt. Så bra. Hva tror dere gjør med pasienter og brukere at dere på Sagatun? Jeg håper jo at det skal være med på å gi dem håpet. Ja. Det at det likepersonsarbeid, og at vi kan gi ting et ansikt på en litt annen måte. I møte med mennesker som har kjent livet på kroppen. Men det kan hende komme unge folk og som mener at dere noen idioter, da, for eksempel. Det har sikkert skjedd også, ikke sant? Det har skjedd. Sier at det ingen som dere forstår ikke en ditt, liksom, se på deg, du greier deg bra, og du har ikke skjønt noen ting. Hvordan det dere takler det, liksom?
Altså jeg har faktisk, for min del så har jeg opplevd det på kurs, Mm. der det var en som sa, jeg blir så dritlei av å høre på hvor bra du har det. Ok, beklager. Men da startet oss på nytt, og så prøvde oss å begynne å trekke noen tråder i forhold til, hva har du i nærmiljøet? Mm. For det hun syntes var vanskelig var at hun var så ensom. Ja. Og så begynte hun å trekke tråder. Hva gjør du når du ikke er? Nei, da var hun med på Fretex og jobbet som frivillig. Ok. Hva gjør du da når du har pause? Nei, da drakk kaffe med den, og de kunne hente middag sammen. Og så klarte du å trekke de trådene. Så det handler jo om å på en måte ta det steget tilbake, og tørre å på en måte stå i ting og få den smellen, fordi det er ikke mine følelser og min historie. Det er en frustrasjon som folk har fordi at de har det vanskelig. Og det kan ikke jeg ta meg nær av. Men å kunne på en måte da være med og prøve å trekke de trådene, og prøve å få til å se at ja, men du har ting i nærmiljøet. Så det er liksom, hvem er historien, hvem er følelsen? Og så bare legge det fra seg etterpå. Det er kjempeviktig. Takk for det. Okay. What they just talked about was what they actually, what it entails working at the Sagatun recovery is the attitude of not, they actually prefer not to talk about substance use, mental psychiatric diagnosis or politics. Og medicines. Medicine. Or medicines. Also, Stine, she is has some experience with leading courses, self-empowerment courses that she has run for some time, and she have experienced also experienced discussions about the use of diagnosis and medicines, quite heavy discussions about such issues. She's also teaching bachelor students in social work at a local university. And she rather promotes methods that can contribute to recovery without using medicines. Rune, in the middle, he has he tells us that he has an important role in introducing new users at Sagatun Recovery. That's very important work and sort of a gatekeeper, and he get into contact with people and can follow their recovery process, most of them. And Rune, at the other end, he is involved in different projects, for example, running courses in co-creation in research with both users and experienced researchers in collaboration. Yeah, I think that was it. Ja, nei, jeg tenker snakke engelsk. Hvordan ser dere på en måte fremtiden for bruken av erfaringskonsulenter? Det kommer jo noe kritikk og sånn innimellom noen som veldig, jeg skal ikke kalle dem negative, men ensidige da, i sin kritikk av bruken av erfaringskonsulenter, kanskje spesielt på rusfeltet, men på psykisk helsefeltet så kan det kanskje diskuteres, men jeg tror at det handler om kvalitet da, egentlig. Men det jo et stort behov for altså folk i Norge som skal hjelpe oss når vi blir gamle. Og sånne ting. Tror dere det har noen betydning for rollen fremover? Jeg tenker da at det må lyttes mer til de som har kjent hvordan skoa trykker på en måte. Og vi har noen utfordringer i forhold til å få mer behandling som treffer på en bedre måte, og som varer. Og da tenker jeg at da det viktig å bruke de som har egen erfaring, og lytte til de, og være med og se på hvordan du kan endre tjenestene, sånn at de skal bli bedre på sikt. Og da tror jeg erfaringskonsulentene kan være med og bidra til noe av det. Og så tror jeg også at det sagt fra
helsepersonellkommisjon at vi trenger flere folk inn i tjenestene. Og da kan det være en måte å få utdannet folk som kan bidra til å dekke opp en del av det behovet. Jeg er helt enig. Og jeg har jo hørt en del kritikk mot erfaringskonsulenter. Men det tror jeg faktisk skal komme litt sånn i kjølvannet av at den kanskje ikke som erfaringskonsulent har vært klar over hvor den står i egen bedringshistorie. For det tror jeg er veldig viktig å vite hvor du står i en egen bedringshistorie før du skal ut og hjelpe andre. Ja. For når du på en måte blir veldig stødig i egne sko og klarer å legge ditt til side og hjelpe uten at du bjuder på hele livet ditt, da er du en god erfaringskonsulent. Og da trenger du litt øvelse, men så tenker jeg at det må det være rom for også. Det er jo rom for å prøve å feile i andre yrker, da må det være rom for å prøve å feile for en erfaringskonsulent. Så tror jeg veldig mye er knyttet til holdninger, i hvert fall i forhold til det som jeg kjenner da, i forhold til rusfelt og sånn. Det er folk sitter med litt sånn dårlige holdninger da, i forhold til å ta i bruk eks-narkomane, kriminelle. Ja. Det er litt sånn, det er ganske ferskt da nå, så det kan nok virke litt skummelt. Ja, det tror jeg også. Jeg tror jeg er inne på noe. Men det er liksom, vi er litt farlige på en måte, ikke sant? Og demonisert, som jeg kaller det innimellom. Men det kan jo være med psykisk helse og knyttet til psykoseproblematikk og sånne ting, potensielt. Tror det er noen som er redde for å komme til Sagatun, eller jeg har jo hørt det noe, nei, jeg vil ikke være sammen med, være der det er et hus fullt av gærninger, liksom. Hvis du skjønner, er dere med på å ufarliggjøre det på en måte? Er det en del av det å være erfaringskonsulent, kanskje? Ja, jeg vil jo si det. At det er jo skal jeg si for noe, jobben min er jo på en måte å være en brobygger da, mellom pasient og hjelpeapparatet. Det er det som er Jeg tror vel også litt av den nå får litt mer åpenhet rundt psykisk helse og rusproblematikk, og at flere som har hatt det, og få det ut i samfunnet, så vil det kanskje også være med å ufarliggjøre noe av den holdningen som du sier. At hvis du er gitt deg med rus, hvor lenge skal du være rusmisbruker? Eller hvor lenge skal du være psykisk syk har vært? Det blir lett et stempel som følger deg lang tid etterpå. Mens det er mennesker alle sammen. Ja, det er akkurat det. Altså, mennesker, det er en del av oss. Når jeg fikk kreft, så var det liksom, da var jeg Stine med kreft. Men når jeg har psykisk uhelse, det er liksom det som overskygger alt det andre. Så det er så forskjell på somatikken der i forhold til psykiatrien, og det å slite. Og når jeg er ute og har undervisning, så er det Stine som har hatt og har til tider. Altså det er en del av det. Det er jo ikke det som definerer meg som person. Og det blir jo det samme i forhold til hvis du driver med rus. Det er jo ikke det som definerer det som person. Nei, men det blir kanskje, det kan være derfor det er litt vanskelig å definere recovery innimellom, for det er så individuelt hva folk trenger. Og for noen så varer jo liksom recovery-prosessen resten av livet, og for andre så er det en periode før liksom, for meg så er det bare livet mitt nå, og det kan være jævla trøblete innimellom. Hvis du skjønner, men det er ikke en ny recovery-prosess av den, så det er så mange varianter, da, mens andre trenger å ha den der hele tiden prosessen. Vet du hva du tenker om det? Altså når du promoterer recovery, hva forklarer du at det er på en måte? Jeg sier at alle som går opp døra til Sagatun, de har jo startet en recovery-prosess allerede når man går opp døra der. Så er det på en måte vi som tar imot, da, som skal prøve å tilrettelegge en best mulig recovery-prosess for hver enkelte person. Derfor er det, som jeg sa i sted, det første møtet og den relasjonsbyggingen der, det tror jeg er veldig essensielt for at brukere skal komme tilbake igjen også. Veldig mange sliter jo med psykososiale utfordringer med å kanskje sitte alene inne i en leilighet i 2 år, men kanskje vært på flaska i 2-3 år, og det skal jo byttes ut.
På Sagatun så har vi laget en recovery-rapport, skipper og los på egen skute. Det er jo brukeren selv som har ansvaret for sitt liv, men du må ha med deg noen som kan bistå deg, i form av los eller mannskap som kan bistå deg, og gi deg den muligheten til å få en god recovery-prosess selv, og finne bedring. Det å ha hjelpere underveis, det er det vi på en måte er litt for mange brukere. Er det lov å sparke noen litt bak noen ganger, eller være litt sånn, litt tøff kjærlighet? Hvis Så den er kaller det forsiktig? empatisk dytt. Ja, ok. Ja, Og så har det på selvstyrkingskurs, og så kaller det rett og slett et lite empatisk dytt. Ja. Det var god på Og dette. det blir tatt veldig godt imot. Ja, så bra. Ja, for jeg har trengt det innimellom. Uten det så hadde det aldri gått bra. Så ja, kjenner meg igjen i den. Altså. Skal vi ta en liten pause? Ja. Yeah, it's an interesting discussion going on here, Jean-François. So you don't understand our language? I don't, but I see it's getting a bit warmer. Yeah. Yeah, we're getting warmed up now, all of us. They say something about that treatment that is using peer support workers, then the treatment can be more targeted and more directly to people's needs, to the patient's needs. That is a big, huge contribution, so the peer support workers. And also peer support workers can contribute to services when you experience a lack of service providers in society, because in Norway we have this large amount of people needing help in all welfare services and a shortage of professionals doing the jobs. So they stresses this importance that the peer support workers can go in and do some of this to be sort of helping society or helping the welfare sector to survive. And they also report on attitudes, particularly on the field of substance use, sort of services are sort of a little afraid of take advantage of people, sort of ex-criminals or people seen as dangerous or heavy substance users and so on, yeah, from their past. And that is a challenge. They further see peer support workers as sort of a bridge builder between the patients and the professionals. That's important. And also is an explanation about the differences between somatic health and psychiatry when you have a diagnosis, that in psychiatry or addiction you are more stigmatized than if you have a somatic diagnosis. And also it's difficult to define recovery because the needs of each individual are so different. Ja, da tenker vi går inn for landing. Empatisk dytt synes jeg er en veldig fin måte å si det på da. For spark bak eller sånn, det høres litt alvorlig ut. Men det er en fin måte å si det på, det er veldig bra, for det er litt mer sånn, ja, empatisk. Humant. Ja, humant. Men jeg tenker, også få den veien der er veldig viktig. Å lære seg å gi det til riktig tidspunkt på riktig måte, tenker jeg er noe vi lærer oss etter hvert da. Og jeg har opplevd at folk har kanskje vært litt brå noen ganger på meg, men likevel så har det fungert da, heldigvis, ikke sant? Sånn som jeg ble jo sendt på den der medforskerutdanningen i Drammen, og var livredd for i det hele tatt å møte folka der, altså i det hele tatt, jeg synes det var særdeles ubehagelig. Men likevel så hadde jeg veldig mye igjen av det, og derfor går jeg på skole nå, ikke sant? Og tenker i forhold til det, selv om det trenger ikke å være utdanning, det kan være et kurs eller være med på tur eller et eller annet sånt. Er det en del av på en måte hverdagen deres, så er det viktig på en måte. Den der
ikke nødvendigvis det som skjer i akkurat det jeg skal gjøre, men som kanskje skjer utenfor, eller en kaffekopp, eller et treff, altså hvis du skjønner, sånn rundt dere da, sånn uformelt, kanskje ikke bare i rolla, altså for dere har jo et miljø hele Sagatun, skjønner du hva jeg vil ha? Altså sånn, ikke det der at nå kommer jeg her, og jeg kursholder, og nå skal jeg bidra til å hjelpe deg, men sånn løse samtaler som skjer, da, hvis du skjønner. Ja, så jeg tenker at nå kommer jeg og er et medmenneske. Ja. Og ta den kaffekoppen, ta den uformelle praten. For at vi driver med likepersonsarbeid, og det er jo så viktig å vise det. Ja. At jeg er ikke her, og du er der, og så er her. Og det å tørre å være et medmenneske oppi alt, det er det viktigste for meg, i hvert fall, når jeg går på jobb. Så bra. Rune var inne på noe av det som man lærer på skolen i forhold til relasjonsbygging. Det tror jeg er en vesentlig egenskap å ha med seg, det å være god på relasjonsbygging. Og hvis du spurte også i forhold til hvordan vi tar imot folk, om det passer alle som kommer, men det er også det viktig å kjenne på det at denne relasjonen her mangler jeg, men kanskje da si at det er noen andre som skal ta seg av den personen. Det er også en viktig del av det, tror jeg, sånn at du prøver å treffe. Det er flere som jobber på Sagatun, og det er flere brukere som er aktive, men da det å treffe noen som kan gjøre at den nye brukeren føler seg trygg og velkommen, det tror jeg er en bra egenskap. Ja, å se sine egne begrensninger. Det også. Hva tenker du om det? Jeg kan ta et eksempel da, i forhold til det paddelprosjektet, så er det jo veldig mange som synes det er beintøft å komme dit. Bare, ja, andre, tredje, fjerde gangen synes det er beintøft å komme dit, og hvis vi ikke hører fra dem på en stund da, så i dag tidlig så sendte jeg ut meldinger til 2 av dem jeg fadder for, som er under fadderprosjektet da, og som minnet på frisbeegolf på onsdag og walk and talk i morgen. Og derfor sikkert det durer svært til telefon nå, og den blir også veldig sånn, den blir veldig takknemlig for at vi pusher litt, at vi bryr oss om litt, at vi bare gir dem en liten dytt da, at vi ønsker dem velkommen på en måte. Jeg tror det er med på å ufarliggjøre veldig mye av det der, at det kan være litt skremmende å komme inn på Sagatun. Kommer inn på Sagatun og klokka begynner å nærme seg 11:30, så er det ganske høy temperatur, og det er lunsj, og å komme der inn som ny da, det kan være veldig overveldende da. Ja, litt mye. Ja, derfor er det helt genuint å ha en fadder da, som kan gå ut og møte deg på trappa, og sitte sammen med deg og spise lunsj, og ja. Så bra. Ja. Prater jeg meg sikkert litt bort med. Nei, veldig bra. Veldig bra. Hvordan kan dere som likemenn eller erfaringskonsulenter hjelpe hverandre? Tenker dere i prosessen? Du har jo sagt noe om det allerede, at dere veileder hverandre og sånn, men dere er jo veldig forskjellige også. Og så sier du noe om at kanskje det er lurt at du tar denne og sånne ting. Ja, det har jeg jo sagt det da. Sånn, men ja, det er jo når det kommer folk, det er jo noen som kanskje er for syke til å være på Sagatun. Det kan være noen som ikke er gode å ha i miljøet, som lager splid kanskje, eller skjer sånne ting, og så kan det er uenighet om det. Altså, av og til sier jeg det er best å ha 2 erfaringskonsulenter, men jeg har også opplevd at noen ganger så lønner det seg ikke å ha 2, fordi du kan ha 2 som er helt forskjellige og uenige, vet du skjønner. Jeg synes jo i vårt miljø så er det mange erfaringskonsulenter og mange med egen erfaring, og jeg tror at for min del så ser jeg på det som en fordel at vi kan være flere som har litt ulike syn på ting, og så kan vi også lufte utfordringer med hverandre, og er det noe som jeg trenger hjelp til, så er det ikke noe veien for å gå til noen av de andre og spørre om bistand rundt det. Om det er en problemstilling eller om det er noe jeg står fast i, så er det full åpenhet rundt det å
å søke råd og veiledning av kollegaer. Så derfor er det en kjempefordel å være flere, synes jeg. Så bra. Man får liksom lov til å, det er liksom lov å gå 2 skritt fram og 1 tilbake igjen, på en måte. Så bra. Synes jeg. Selv om man blir liksom ivaretatt. Ja, på en god og ordentlig måte. Så bra. Da tenker jeg at vi tar avslutter, at vi har vært gjennom ting. Er det noen som ønsker å si noe på slutten? Fornøyde? Det gikk bra, dette? Ja, veldig bra. Ja, men da er vi fornøyde, vi også, Henning. Så hvis... Yeah. Ja. Okay, we will sum up then, Jean-François. Okay. What we're talking about now is about, I think I would say 3 important matters that's important being a peer support worker is, first of all, to be a fellow human. Second, to be good at building relations. And thirdly, to know his own limitations. And also now they'll be talking about this importance of doing empathic push, doing empathic pushes, if you know what I mean. It's about pushing people ahead when things seems frightened or facing different matters, and it can render harmlessness, sort of. And also they talk about being the advantage of being more than one peer support working together. There's sort of a collaboration, and they can function as supervisors for each other, and also stress they are allowed to take 2 steps ahead and 1 step back. Right. Yeah, I think that was covered the most. Okay. Can I ask a question? Yeah. Say, I'm a peer support worker myself, but without experience yet, okay, as a practicing peer support worker. Let's say I do speak Norwegian and I'm looking for a job. Why try to convince me to come to work with you? Why should I come to work with you? Det vi på norsk, nei, det han spør om hvordan skal dere klare å på en måte oppmuntre noen til å komme og være sammen med dere, eller jobbe sammen med dere, da. Virker det som han spør etter, tror jeg. Hvorfor skal vi jobbe hos oss? Ja, hvorfor skal man komme og jobbe med sin recovery-prosess hos Sagatun? Reklamere for rollen som erfaringskonsulent. Nei, jeg synes jo vi har et godt team med bredt sammensatt med folk som har ulik erfaringskompetanse, sånn at vi er et godt team på Sagatun, og en ny erfaringskonsulent har sine egenskaper og sine ting å komme med som kan være med å utfylle oss andre. Det er flott å få flere erfaringskonsulenter, tenker jeg. Utfylle, komme med sin kunnskap som oss ikke har, bidra med sine ting inn i miljøet. Fordi at du får jo egentlig aldri nok egen erfaring inn i et miljø der du skal jobbe med mennesker som har det vanskelig. Det å kunne da ha nye personer som kommer inn med et nytt blikk, det å tørre å se på ting kanskje litt annerledes, med helt nye øyne. Tenker jeg da. Ha døra på gløtt, liksom, og åpne for folk og være, det jo litt inn i jobb også, da. Ja, så liksom bare få lov til å bruke erfaringen si til noe konstruktivt, da, sant? Det bare det i seg selv jo nok til å søke jobb. Men helt alvorlig, jeg synes i hvert fall det helt fantastisk, på en måte, for alle har jo hver sin unike historie. Alle har hver sin ryggsekk, og det når vi liksom kan bruke den ballasten der sånn til
og du ser at det hjelper å virke andre, så nei, det er rom til flere på Sagatun. Ja. Så er det mange oppgaver igjen som vi ikke har fått tatt tak i, ikke sant? Så, Bare komme. Det gjør jo noe spesielt med miljøet da, når man sier at her vi trenger mer innspill, og vi vil ha med folk som kan se på det på en annen måte enn det vi klarer. Det gjør jo noe med miljøet. Okay. What I was talking about, Jean-François, is they need people that they will welcome new people that can promote a different kind of input, having a different perspective, and also at the working place, Sagatun Recovery, there are different kind of people working, but I work working in team-based, sort of established teams that at the same time are very open to include new people. And Rune stresses the valuable thing about getting a job because of his experience, his personal experience, are able to give him a job. And also, they would like you to come to work at Sagatun Recovery because a lot of new things to handle. So you are very welcome to Hamar. Can I bring my guitar? Because Of course. her name is Tina. Yes, for Tina Turner. Tina Turner. Tina Turner, Okay, wow. That went well. Thank you so much. I hope you like the experience, and you seem to be working together and to have some fun at times too. That's nice to know. So I'm buying my ticket, and find me an office. I'm coming. You're welcome.